og velkommen til hjembygda min Nesbyen. Her tror jeg dere vil trives godt, særlig hvis dere liker å være ute. Om du liker å spille teater, har plukket opp et instrument eller foretrekker å være publikum, så har vi arrangementer hele året som du kan delta i, og det er et flott sted å møte nye mennesker. Her i Nesbyen er det trivelige folk, det er god plass og det er trygge omgivelser. Jeg kan personlig skrive under på at Nesbyen er et godt sted å vokse opp.